Velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg er Pia. Jeg er Guro. Og vi er her med en ny bloggserie. I november så skal jeg og Guro teste ut litt forskjellige livsstiler. Er det det vi kan kalle det? Ja, vi kaller det det. Først ut så er det da vegetarianer som sto for tur. Og vi har nå de siste 5 dagene levd som vegetarianere. Mandag til fredag den uka her så har vi ikke spist noe kjøtt eller fisk. Og den videoen her er nå bare en oppsummering av hvordan det har gått, og at vi skal gi litt meninger og sånne ting. Det første vi tenkte vi skulle vise dere var hva vi hadde spist. Hvis dere følger med på vloggene våre, så har vi også vist det veldig mye i vloggen. Mm-hmm. I løpet av dagen så viser vi da hva vi spiser. Men nå tenkte vi at det kommer sånn frokost, lunsj og middag. Sånn at dere skal se akkurat hva vi spiste. Og det kommer også litt mellommåltider. Yep. Velkommen til uka våres som vegetarianere. Frokosten min er ferdig. Det her er havregrøt med eple og kanel. Og så har jeg bare tatt en banan oppi. Frokosten min i dag er bare et stekt rundstykke med Tine kremost med urter. Veldig kjapt og enkelt, for jeg fikk litt dårlig tid enn jeg først hadde tenkt. Tenkte bare jeg skulle forte meg å filme hva jeg har med meg til mat i dag, for det kommer jeg ikke til å få sjansen til inne på jobben. Som frokost så tar jeg en smoothie, bringebær og jordbær. Til frokost i dag så blir det et av disse hornas, eller innbakte greiene som jeg og Pia lagde her om dagen. Det her er med bri og cherrytomat. Pia har spist den ene, for vi lagde jo 2 av hver. Og hun synes ikke den var sånn kjempegod på grunn av hun liker ikke så godt sånn stekte tomater. Maten til i dag er klar. Det egget her skal jeg spise til frokost. Egentlig så hadde jeg tenkt å ta det på knekkebrød, men jeg har fått litt dårlig tid. Frokosten i dag er super enkel. Det er et egg som ikke vil fokusere. Der. Dagens frokost er havregrøt med banan og litt honning. Jeg har også gjort klart lunsjen min siden jeg skal på jobb. Og det er bare en avokado, tomat og mozzarella salat med pepper og balsamico og eddik på. Dette er de 2 mellommåltidene jeg tar med meg. Jeg tar med meg en av favorittyoghurtene mine, og så har jeg tatt med meg en ProPud fra Guro. Til lunsj så skal jeg ha et sånt horn som vi bakte i går. Dette er med blåmuggost og vårløk. Så det er helt uten ting vi ikke skal spise nå som vi er vegetarianere. På jobben i dag til lunsj så skal jeg ha med resten av den risbollen som jeg spiste til middag i går. Til mellommåltid så har jeg tatt med en sånn småsulten nøtter og frukt fra Polly. Og så har jeg tatt med et av de innbakte horna som jeg også skal ha som en sånn mellommåltid kveldsmat. Den her spiser jeg utover kvelden, for siden jeg skal jobbe til 8. Så blir det på en måte ikke middag før jeg kommer hjem, så jeg pleier å ha et litt større mellommåltid da utover kvelden, sånn at jeg klarer meg frem til jeg skal spise middag. Til mellommåltid så har jeg tatt med sånn fylt knekkebrød, vasa med ost og paprika, og til lunsj så har jeg det fylte hornet som jeg og Pia lagde med blåmuggost og vårløk. Det her er det jeg skal ha med på jobb. Jeg skal ha med 2 rundstykker som jeg skal bare ha smørost på, som jeg har på jobben. Til mellommåltid så har jeg med en av disse corny free med sjokoladebarene som jeg er så glad i. Og så har jeg med meg en frukt og oat smoothie fra Senter. Den her har jeg aldri smakt før, men det skal jo bli spennende å smake. Så jeg har tatt med en banan som jeg kan ha som første mellommåltiden mitt, fordi at da kommer jeg antageligvis til å bli litt fort sulten, fordi det der er frokosten min. Og så har jeg tatt med en salat. Dette er bare en sånn ferdig kjøpt, blandet, vasket salatting. Men jeg har lagt opp i litt gul paprika, sukkererter og et egg, og så skal jeg ha med den dressingen her. Kjapp lunsj før jobben i dag, soba nudler med chili, kjøpte i Sverige i går, veldig, veldig godt. Lunsjen er klar, da har vi bare en sånn taco-lumpe med avokado, spinat, egg og tomater. Så det her er da mamma sin, og så driver Guro og lager hennes og min sin nå. Middagen i dag ble
en risbolle med søtpotet, sopp, løk, paprika og halvveis hjemmelagde hvitløksbrød. Da er ukas første vegetarianske middag klar. Bakt søtpotet med diverse fyll, eller hva jeg skal kalle det. Middagen min i dag er en vegetar-taco-lignende ting. Jeg har bare tatt en tortilla-lefse. På den, så, eller i den, så har jeg paprika, tomat, avokado, litt løk, svirt chilisaus og rømme. Vi smakte på dette soya-protein-greiene, og det smaker taco-krydder. Så det at det ikke er kjøttdeig, det har egentlig ikke så veldig mye å si. Middagen i dag er fylt pasta jeg og Guro har med ost inni, og mamma og det har med svin og oksekjøtt, er det vel? Og så har vi hvitløksbrød, og så har vi litt grann sånn ostesaus ved siden. Siden jeg ikke føler meg noe særlig i dag, for jeg har hatt skikkelig migrene, så har middagen blitt veldig enkel og grei. Jeg har bare stekt litt søtpotetterninger i ovnen, og så har jeg tatt en avokado ved siden av. Ferdig kveldsmat, nam nam. Jeg mistet tålmodigheten, så det ble ikke omelett. Det ble eggerøre i stedet. Med sopp, fetaost og vårløk. Først så kan vi jo snakke litt om forventningene vi hadde til uka. Nå har jeg og Guro levd som vegetarianere før, ja. Så det er ikke sånn helt ukjent konsept. Jeg vil også bare nevne det at det her er egentlig bare for moros skyld for meg og Guro, for vi hadde lyst til å lage den videoserien her. Vi har ikke tenkt å bli vegetarianere, men for de som er vegetarianere så er det veldig flott, men det kommer ikke til å være oss. Nei. Jeg velger for det at det folk, altså det må være opp til hver enkelt hva man velger å spise og sånn. Jeg kan ikke legge meg opp i hva du spiser, og du kan ikke legge deg opp i hva jeg spiser. Så det her er noe vi har hatt lyst til å teste ut, og derfor så gjør vi det. Når det kommer til forventningene, så på grunn av vi har gjort det her før, så visste jeg litt grann hva det gikk ut på. Men det er den der rare greia om at du tror du kommer til å gå sulten. Ja. Eller bli fort sulten igjen etter at du har spist. Og det blir man faktisk ikke. Jeg har blitt god med det hver gang jeg har spist. Absolutt. Og ikke blitt noe sånn kjempesulten med, for jeg har vært flink også denne uka her med å spise alle mellommåltidene mine og sånne ting, så jeg har spist med faste mellomrom, og det har vært egentlig veldig greit. Det jeg på en måte føler at kanskje blir, ikke utfordringen, men det som kompliserer det litt i forhold til hvordan vi har det til vanlig, er det at vi må tenke litt mer. Ja. Egentlig så er det ikke så veldig vanskelig nå. Det kommer til å bli vanskeligere når vi skal leve som veganere. Men ja. Det er den der greia med at du kan ikke bare, for eksempel, jeg skulle på Rema for å kjøpe meg noe pålegg, for jeg hadde tatt meg rundstykker på jobb, og så av en eller annen merkelig grunn så hadde jeg klart å reise fra pålegget da, selvfølgelig. Så jeg gikk inn på Rema for å kjøpe meg noe pålegg, og så ble jeg sånn, åh, jeg fikk lyst på sånn ost som jeg hadde dillet på for litt siden. Men jeg sto med osten i handa, for jeg innså at, åja, vent litt, den her er det baconbiter i, så den kan jeg jo ikke spise. Så det er litt grann den der greia der, at du kan faktisk ikke bare spise hva du vil. Nå var det lett fordi at det er rein, altså det er kjøttet vi ikke skulle spise, så vi kan spise ost og dyre produkter sånn sett da. Men akkurat de baconbitene ødela litt akkurat der, så det er der du må tenke, men det er jo ikke et stort problem, det er jo ikke en stor oppgave. Altså, du må bare planlegge litt mer da, kanskje litt mer. Og det er det som liksom har vært nå, føler jeg da, er at man tror at det kommer til å bli så vanskelig å finne hva skal jeg ha til middag, hva skal jeg ikke ha til middag. Men så blir det sånn, når du faktisk kommer inn i det, når du faktisk begynner å tenke at ok, jeg skal ikke ha kjøtt, så er det sånn, ja, men jeg kan fortsatt gjøre det hvis jeg bare fjerner kjøttdelen av det måltidet. Og liksom, ok, jeg har spist på mandag, spist jeg bakt potet, kjempegodt, jeg bare hadde ikke noe bacon på, eller noen pølse. Altså, det går helt fint, det. Ja, for det er litt grann den der at du tror du skal liksom spise salat 5 dager i uka, og det er jo ikke det man gjør. Nei, jeg har oppdaget nye retter nå som jeg synes var kjempegodt, som jeg har lyst til å lage andre ganger også, som jeg ikke trenger kjøtt til i det hele tatt, for det var helt fint uten, blant annet risbollen som jeg spiste til middag på mandag. Jeg kunne fint vært vegetarianer,
Jeg hadde klart meg helt fint som det. Det som er for meg er det at jeg også ser på kjøtt som en bra proteinkilde. Mm. Men det kan godt være dager som jeg kan bare si at vet du, i dag skal jeg ikke spise noe kjøtt, så da gjør jeg ikke det. Og klarer helt fint å få i meg de måltidene jeg skal. Få i meg god, frisk mat som er kjempegodt. Og du kan spise variert selv om du ikke spiser kjøtt. For det synes jeg vi har fått det veldig godt, at vi har fått til en variert matplan, holdt jeg på å si, da, uten at det ble sånn at vi hadde egg til frokost hver dag, eller sånne ting da. Vi har fått til å liksom spise mye forskjellig allikevel, og det er veldig bra, fordi at hvis det blir mye av det samme, så blir det fort kjedelig, og selv om vi bare skal ha det her i 5 dager, så hadde du spist det samme til frokost hver dag, så hadde du blitt litt sånn, herregud, nå er jeg lei det, liksom. En annen ting jeg vil nevne er det at siste dagen så spiste jeg Guro middag ute. Det var på jordbærpikene, men allikevel, vi lagde ikke noe hjemme. Og det synes jeg var en veldig grei ting å gjøre, for du får litt den der testa, som du sa, at du kunne sjekke hva de tilbyr da, av vegetarianske ting. På jordbærpikene så var det vel ikke sånn ufattelig mye, men det var 2 forskjellige retter du kunne få vegetarisk, var det ikke det? Og det var litt sånn gøy å bare sjekke ut sånn sett da. Så du kan jo fortsatt gå ut og spise, sånn som jeg for eksempel elsker jo sushi. Hvis vi skulle hatt det denne uka her, så kunne ikke jeg spise sushi, men jeg er kjempeglad i sushi med bare avokado inni. Det finnes alltid alternativer. Ja. En ting som vi har dummet oss litt ut på er jo det at vi skulle jo ha veid oss før vi begynte på det her, så vi kunne veid oss nå etterpå og sett om det hadde noe stor betydning for vekta. Jeg vet at det gjorde forrige gang vi levde som vegetarianere. Da levde vi det som en hel uke. Vi kan linke den videoen under her hvis dere har lyst til å se. For det også var vel en del av... Nei, det var ikke en bloggserie det. Det var vel bare en... Nei, det var en bloggserie. Det var sånn... Vi hadde sånn Norway Twins tester eller noe. Ja, det var det det var. Altså, det har gått veldig, veldig greit denne uka her. Ja. Ikke noe sånn problem, ikke noe utfordring vi har møtt på, eller noen ting egentlig. Nei. Ikke har vi glemt oss en eneste gang heller. Nei! For det også var jeg litt bekymret for, at jeg skulle glemme at jeg var vegetarianer. Jeg fikk sånn, når jeg og mamma satt på Norby her om dagen, så spiste vi sånn frozen yoghurt, og da fikk jeg liksom, jeg glemte at jeg skal være vegetarianer, helt til jeg kom for at jeg har jo ikke noe kjøtt på frozen yoghurt. Så da gikk det greit, men for det plutselig så slo meg, oh my god, jeg glemte liksom, men det hadde jeg ikke. Så nei, vi har husket på det hver eneste dag, og nei, jeg sitter med et veldig positivt inntrykk av hvordan de 5 dagene har vært. Ja. Og jeg gleder meg til neste uke, når det er neste ting som skal prøves. Jep. Neste uke skal jeg og Guro leve som pescetarians. Jeg vet ikke hva det er på norsk, jeg vet ikke om Norge har et ord for det engang. Nei, pescetarianer. Men det går ut på da at vi fortsatt ikke kan spise kjøtt og sånne ting, men den neste uka så kan vi spise fisk og ting som kommer fra havet, altså sjømat. Sjødyr, faktisk. Så det blir jo på en måte bare en fortsettelse på det vi har gjort nå, men vi kan få inn litt fisk og scampi eller noe sånt noe i maten også. Vi fortsetter sånn som vi har gjort denne uka her. Vi viser dere hvordan vi lager maten og sånn i vloggene, og så til søndagen så kommer det da en oppsummeringsvideo der vi igjen viser dere hva vi har spist hele uka, og oppsummere litt grann hva vi syns og hvordan det har gått og sånne ting. Igjen så er det snakk om da mandag til fredag, så vi tar vel og setter en strek her nå. Det er vel ikke så veldig mye mer vi trenger å fortelle dere. Vi syns den bloggserien her er veldig morsom hittil, så vi håper dere liker den dere også. Trykk liker hvis dere likte denne videoen her, abonner for å få med dere flere videoer, og så ses vi med en ny video i morgen. Ha det!